Takk, president. Jeg vil takke også statsråden for tilbakemeldingen på mitt innlegg. Og det er svært gledelig at statsråden følger opp det som har vært Høyres budskap over lang tid, nemlig at vi må se på plansystemet, og dermed også sette ned en arbeidsgruppe for å vite hva regjeringen skal mene etter det. Men signalene er gode. Det er heller ikke overraskende, president, at statsråden er opptatt av å fortelle hva regjeringen får til. Det synes jeg er veldig bra, fordi ingen av de tingene som nå skjer på norsk jernbane, med nye tog, en rutetabell som jo skulle kommet minst i fjor, og flest mulig passasjerer, og at man skal ha en tempoøkning i forhold til nye spor, er Høyre uenig i. Spørsmålet som er brakt til torgs i dag, hvilken ambisjon har man for norsk jernbane videre? Flest mulig passasjerer på samme tog, tror jeg nok det er mange pendlere som i dag vil si ja, vi står som sild i tønne allerede, og utfordringen er nok å få en større komfort, sitteplass og valuta for den togbilletten man faktisk da betaler for. Og at statsråden ønsker å snakke om det regjeringen har fått til, er ikke overraskende, men altså ambisjonene videre er utfordringen. Gods går i dag til vei og ikke omvendt. Det går altså i feil retning, og ambisjonene er også mer enn utelukkende å peke på de strekningene som nå har blitt utbygd. Og sånn sett, president, så er jeg veldig glad for alt som kommer til forbedring på jernbanen, men det er altså sammenlignet med det vi ser i Europa, med kundenes krav til komfort og utvikling innenfor jernbane, så kreves også nye tiltak og nye løft og nye ambisjoner. Det er viktig at opptrapping av togutbygging må koordineres også med utbygging av kollektivtilbud ellers i landet, og særlig rundt de store byene, for å få en full utnyttelse av det potensialet. Og jeg viser i så henseende også til den kollektivplan som Høyre har laget på egen kjøl. Det er også viktig, president, at vi har flerårig budsjettering som gir forutsigbarhet. Og dette er noe Høyre også ønsker å se nærmere på, og vi har sånn sett ikke konkludert helt entydig på dette enda, men det er viktig at man ikke bare følger det enkelte års statsbudsjett, men evner å se traseer fra start til slutt. Og for å sitere en av de mest sentrale i Jernbaneverket, det er en ambisjon, eller i hvert fall en forventning til politikere, at man klarer å sette en dato for når traseen skal være ferdig, og at man kan jobbe deretter. Vi er opptatt av at vi skal vedlikeholde jernbanen og sikre en infrastruktur som statsråden var opptatt av i sitt innlegg. Derfor har vi også besluttet at vi opprettet et vedlikeholdsfond for både vei og jernbane på 50 milliarder kroner. Og det får man et fast rammeverk for å gi gode tilskudd til vedlikehold i infrastrukturen.